future stars, baby. Fotballverdens up and coming talenter skal entre podiet. Jeg har enda ikke sett laget, for det kommer ut om 5 minutter. Men jeg forventer å se en Jens Petter Hauge. Altså, hvis han ikke kommer nå, så skal han i hvert fall komme neste team. Jeg pleier å gå for litt spenn nå, så vi dunker en pack-åpning. Det gikk jo bra sist gang vi gjorde det. Da ble det Team of the Years. Nå skal vi få future stars, og jeg håper det er gira. Hvis det er det, legg inn en good old thumbs up og abonner på mer. I dag er jeg gira, i dag er jeg gira. 50 kopeks. Jeg har ikke sett gjennom alt, men jeg har ikke sett en Jens Petter Hauge. Så det er shit, not gonna lie. Ikke noe walkout, og det er inform. Det er jo noe fransk. André blir det vel? Yes, det er det. Men han kommer nok neste team, så det er greit. Vet ikke hvordan de flersa ser ut, men jeg kan se. Åh, walkout, kjør! Ok, det er vanlig, det er vanlig. Jeg kan se på meg at de er litt sånn lilla eller blå. Ok, jeg vil ikke ha. Åh, jeg får snakke av meg. Men jeg ser for meg at det er sånn lilla eller lysblått eller noe. Ok, kom on. Åh, walkout, let's go! Gi meg en bra flare. Vent. Den, jeg fikk ikke. Vent, Japan? Er det noen Japan? Nani? Åh, what the fuck? Ikon? Hæ? Hæ? Og så altså, så forbanna ræv. Nakata går sikkert for sånn 100k. Hei, min første ikon i år. Få se på. Bruno. Det var de pakkene. Oi, jeg sitter ganske langt nede. Jeg gjør det. Ja, men det var de 50k-pakkene. Vi kommer tilbake til ny lightning round etterpå. Men boom, catching. Mitt første ikon. Var det baby? Nei, det var mid icon. 86 rangert. Way! Klokka er 8, vi har 100k-pakker. Jeg tenker kjør. First pack. Oh, ok, walkout. Det er blå. Oh, wow, team of the year, baby. Vi får, Neymar da, kjør. Da blir det, ja, Fabinho. Ja, Pereira ved siden av, ok. Kom an, yay. Walkout, kom an. Ja, der har vi en fransk, nei, portugis. Diogo Dalo. Altså, hva kan man si? Altså, her av det er jo bedre. Det var ikke så reit. De pakkene her går fort, så, enda walkout. 3 på rad, ok, greit. Jeg tenker kjør, jeg tenker Neymar. Jeg tenker alle de sånn. Altså, en small dub. Bedre Nederson, I guess. Det her er nok siste vi rekker. Gi meg en future stars. Det er inform i hvert fall. Ok, hvem kan vi få? Engelsk. Callum, min fantasy-gud. Altså, han sanker litt poeng om det, han. Not gonna lie. Glad i gubben. Favet, det er kort. Damn. Jeg tar meg god tid nå, for det er siste pakket, så jeg kan kikke litt på statsa. Altså, spar på det kortet her hvis dere får det, jeg sverger. Det går å gå for 25k om ikke lenge. Han kler drakta, vet du, se. Oslo Volta Squad, hell yeah. Så vil jeg bare videreformidle et lite budskap fra EA Sports is in the game, fordi jeg er ambassadør. Jeg er Volta-spiller i Oslo Squaden, sammen med Mark Sammartinus. We have Amalie Snowlaus, and then we have Tobias Bex. And we are a squad. Also, no less, så desire den slick ass kit som du kan få ved å slå 12 målgivende passninger. Kjør noen assist, så får du den i spillet. Og det har jeg gjort allerede, så det er den som kan pryde alle spillene som kommer ut i walkout formiddag. Og da kan vi få Ronaldo ved siden av da. Hello Kevin, hello. Og enda en team of the year, tidligere team of the year. Ja, moro. Og så er det blå, vet du. Kødd, du er en liten spell her. Og så begrenset hvor mange fete future starscore vi har fått. Vi fikk en Diogo Dalot. Gå for, ja, rundt 80k. Det er ganske bra, så jeg synes ikke kortet han ser så alt for imponerende ut, så jeg tar det spennende jeg kan få. Vi fikk et ikon, useriøst, og så venter vi, for nå kommer garantert 125k-bakker om en liten times tid. Baby, lightning round time. 125k. Altså, her må jeg få noen spinnvillige greier. Vi starter med walkout, ok, greit. Oi, er det der enda et icon? Vent litt. Italia, midtstopper. Essa. Oh my god! Ok, gi meg prime da. Gi meg prime. Det er 2 icons i en pakkeåpning. Let's go! Altså, det er den drakta her. Jesus, sola, let's go, baby! Oh my god, vet ikke hvor mye den har vært, men kanskje 1 million eller noe? Det er sykt. Gå for rundt 700. I'll take it. Hva er det som skjer? 2 icons på en og samme pakkeåpning. Altså, jeg har ikke fått 1 icon i sånn generell pakke tidligere i hele FIFA 21. Nei, det er faktisk helt sykt. Helt vilt. Come on. Nei, come on da, 125k pakke. Her skal det være walkouts hver bidig. Brasil. Misloppe.
Thiago. Thiago, Thiago, Thiago. Oj, se på den brasilianske varianten her, da. Oj, oj, oj. Jorge Bonitos. Gi meg til Future Stars, da. Kom an. Nei, hva det her? Ok, vi får en inform I hvert fall. Vi får Argentina, SOM, Udi. Åh, bro, han her gir meg så mange minner. Pereira for en GOAT. FIFA 15 var det vel, FIFA 16, et eller annet. Herregud, beste spiller på hele spillet. Pereira, legendestatus. Åh, dobbelt? Ok. Kom an da, Future Stars, walk out. Brø, hva det her? Jeg liker ikke. Belgisk liker jeg. STM liker jeg. Åh, Witzel liker jeg. Fristende å reload og gå for litt flere, ass. Jeg gjør det, jeg gjør det. Ja, boy, Dully is going in. Gi han payout, brø. Altså, de tidligere pakkene var bedre. Vi får enda en inform. Oi, det han keeper nå da? Jep, supert, deilig. Startet med en sola, så gikk alt I helvete. Gi meg to I en pakke. To I en pakke. Kom an, der har vi den. Ok, det ikke tid mot det gjelder lenger, Sander. Omstille huet. Kamerun. Onana. Vi får jo... den lei, bro. Den lei. Et år ute av spill. Kjeltring, du? No. Åh, Patrick! Ja, FPL hero. Åh, man, da gir jeg back, back, walk out. Så vi har det, vi har det, vi har det! Er det enda til kom? Brasil! Yes! Så det Pelle! Det Pelle! Det Pelle! Ikke gi meg Rivaldo nå! Nei! Nei! Ikke igjen! Åh, jeg har lyst til å begynne å grine. Åh, fy faen, ass. Åh, jeg orker ikke. Åh, my god. Nå har du kødda med både trynet mitt når du kommer til Pelé og Ronaldinho. Fy faen, brenn! Åh, nei, det ikke opp, det ikke opp, Bergen. Brasil, kom an, kom an. Åh, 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 kom an, Ronaldinho. Nei! Åh, my god, jeg blir så forbanna. Jeg får tre ikoner, tre. Så han går for 500k, ja, jepp. Jeg skjønner ikke hvorfor du skal leke med følelsene mine på den måten, jeg. Også, hvorfor får jeg så mye ikoner nå? Hva som skjer? På en video har jeg fått flere ikoner totalt enn jeg har fått på mange dager. Her Famir. Og han her på utlån fra Wolverhampton. Det vet jeg takket å være karrieremodusen min. Siste pakke for dagen. Legger deg kontrolleren. Kom an, kom an. Yes, det walkout. Yes! Yes, det Future Stars. Kom an, fransk. Gi meg engelsk. Ok, hvem kan vi få da? Vent, SOM. Åh, vi får Harvey Barnes. Ooh, it's Harvey Barnes. It's Harvey Barnes, ooh. Harvey Barnes. Get in. Altså, 91 tempo, 88 dribling, 88 skudd. Altså, det er jo en regen av James Maddison, det greiene her. Hvor mye går han for da? Han går for... Harvey Barnes, Harvey Barnes. 426 000? What da? Altså, herregud, og vi har cashet ut på den pack-åpningen. Det jo helt vilt. Pack-åpningen. Hvem andre? Trent også. Og vi har fått mange tidligere Team of the Years I den pack-åpningen her. Litt feels bad. Nei, vet du hva? Vi fortsetter. Jeg på en god rulle her nå. Jeg får mye payout for de pakkene her. Og så har vi... Hvis det hadde vært enda et ikon, jeg sverger. Vi får Mané. Nei! Det close, but no cigar. Ok, greit, Koulibaly kan ikke klage. Fin gange, bro, fin gange. Oi, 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 for en pakke. Enda et ikon, da. Nå er vi på ikon-spree, baby. Jeg kommer ikke over at vi fikk Rivaldo I stedet for Pelé. Kom an, da. Bro, hvis det der. Ok, gi Ronaldo, da. Neymar. Alisson igjen. Ok, greit. Jeg vet at jeg tar det for god fisk at jeg får Alisson her nå I stedet for Ederson, så... Jeg skal være happy. Det bra. Det veldig bra. Luis Alberto. Vi får en ny Pereira. Okidoki. Det her en bra runde. En bra runde. Bra lightning round. Ok, greit. Gi meg Morocco igjen. Oi, engelsk. Vent. Spiss. Hæ? Hvem? Selvfølgelig Patrick. Tenkte bare på Callum Wilson og han har walkout. Ok, det her siste pakke. Avslutte med Future Stars. Ja da. Kunne jo gitt meg en nytt ikon. Juan Moutinho, the Wolverhampton legend. Oi. Ny karrieremodusepisode. Coming to you real soon. And on that note, så tenker jeg at vi kroner av dagens pakkeåpning. Herregud, det har gått fort I svingene. Først et ikon som jeg ikke ante at jeg fikk I det hele tatt. Nakata. Vi fikk Rivaldo. Vi fikk Sola. Herre Jesus, min fredus gudus. Harvey Barnes. Nærmere en halv...
Det var dansk en sekund der. Uansett, Harvey Barnes og Diogo Dalot, det er to ålreite. Så vi venter med å splashe mer cash fram mot neste team. Forhåpentligvis har vi Jens Petter Hauge i det, og så tar vi det derfra. Mitt navn har vært Randulle, du har fortalt deg inn i det. Peace fra The Icon Pack King. Yes. Yes.